går unna med rare dager bilen. Det full fart her. Full kjør. Full kjør i Arvik her. Kaoset, big kaos. Alle skal ned på Tivoli-plassen. Alle jenkebiler skal ned på en gang med meg. Ned opp. Ikke lett å komme frem her. Ingen musikk nå. Her kommer en musikk. Ja. Og fin bil. Ja. Riktig flagger han det. Det var en riktig reddager bil. Hei, Ava, hei. Det er bedre å filme den veien da, så tar vi tilbake. Da holder vi lenge. Nå kan jeg høre de kommer bak med brommene. Så vi ser hva som kommer bak her. Ja, fin, ja. Her du. Oi, oi. Det er rolig. Her har vi full koll på hele... Her er kommer ni ut där man skulle hem. Vi tar det 2 år när vi kommer. Vi tar det 2 år när. Bakka de kryssar här. Jag får koll på hela Avika där med. Allt ska förbi här när vi kommer kunna. Ingen kommer när. Då tar vi det på kornet. Samt som tar de på kornet her. Her har vi de. Her kommer ingen under. Litt her nede, så her nå. Det var det frekk fra. Det var frekk her nede. Ja, det var en snappe. Oi, fy faen. Nei. Den var en livsfarlig her nede. Her står vi fint, midt i krysset her.